skal jeg klippes vekk hvis jeg bommer. Ja. Det er fryktelig artig. Vi holder på å flire oss hjel. Det er et veldig viktig element med golfen, og spesielt lagturneringen. 18 hull, 3 runder, 30 par, 60 spillere og 14 timer med golf. Det er Surnadal golfmaraton. Ja. Det er stabilt ustabilt. Det går tidvis bra, og så går det tidvis åt skogen. Sånn er det bare. Hvordan er det å spille golf i et halvt døgn da, Ole? Utrolig artig. Fascinerende morsomt. Det høres grusomt ut, men det er veldig bra. En helg via den store lidenskapen golf. Galskapen starter på fredag, der fokuset er å ha det kjekt og bli kjent. Og det er det mange som ønsker å være med på. Altså, vi legger ut hele offentlig her, slik at det går an å melde seg på. 1. november året færre. Så det er seg selv, det er litt spesielt da, for den årstiden da er det ikke noe slik som foregår. Men også hauser vi opp der litt i forkant, og så får vi noe vanvittig respons. Og sist nå var det fullboka på 7 minutter. 7 minutter med påmeldte fra nært og fjernt for å få med seg en av landets lengste golfturneringer. Helt fra Moss og Italia. Oh, good. Brav, brav. It's an amazing experience. I'm very happy to be here. And I mean, it's my first time with this kind of competition. So I usually do some holes, maybe 9 holes. But the landscape is amazing and all the people very friendly. So we are very proud of being here. It's an amazing experience. Thanks a lot. All the guys that invite me and my wife Patricia to play this amazing tournament is a special event because 54 holes in one day, a marathon, is so unusual that when I heard that on the message on the invitation, I was very delighted to be here, and we are enjoying a lot. This is a marvelous 9-hole course. In a special sightseeing and territory, and we are very happy, really very happy to be here. Ideen til et golfmaraton ble født på en golftur på Østlandet, motivert av ønsket om å skape noe unikt i Surnadal. Det er 4. året vi arrangerer nå, og opphavet, starten var egentlig i 2020 da, så har vi golfkarer i klubben som heter Ronny Edvardsen. Vi var på Østlands turné, kjære oss en tur for å spille golf. Vi var to-tre baner, og dere ble et Sorknes på arena. Og der var vi innom klubbhuset der, og så var det tilfelligvis dagen etterpå der, så var det noe som heter Sorknes Triathlon. Og det visste jeg var da egentlig en ganske lik turnering som det her, så den ideen tok vi med oss hjem da, og så presenterte på medlemsmøtt og greier. Og så endte den opp med Surnadal golfmaraton da, og så året etterpå så ble det nå satt ut i livet. Og på det medlemsmøtet var Thor og Siri fra Norske Filter AS til stede. Det skulle vise seg å være helt avgjørende. Og da sier jeg, ja, vi er sponsor. Så da var det bestemt. Så ja, det var greit. Og så satt en Geir Garte siden av meg, og satt han Tove og litt sånn, og spurte han Geir. For det er jo parturnering. Så spurte han Geir. Ja, skal vi være partnere? Og han sa ja, og siden har vi vært det, og det var egentlig holdt med seg på 5 minutter. så har vi egentlig utviklet konseptet derfra. Da. Og ja, sånn som i OI med litt mer aktiviteter her på fredagen da. Med pro-shop og pro-teamer og ja, sånne ting da. Kjenner vi pizza nå klokka 5-7. Norske Filter AS er en sponsor som strekker seg langt for at dette skal bli en god turnering. Helt vesentlig, mener maratonsjefen. Ja, det er kjempeviktig. Det er det de penger som eventuelt en sponsor skal ut eller gi, men det sponsoren her, Norske Filter, legner så mye arbeidstimer, og det teller jeg at det er mye mer enn du kan forvente en turneringssponsor. Det er ikke en vanlig turneringssponsor. Det er et samarbeid mellom klubb
og sponsor er helt unik. Så det ikke går an å få, finnes ikke maken til en sum og kallet sponsor vi har funnet i verden, sagt, så har vi ikke kunnet fått det noe lenger. For det blir jo, det så mye like, ideer og så mye som blir gjort, så på en måte ikke vises for folk. Så langt utover det du kan forvente. Så det satte vi helt omåtelig stor pris på. Tillegg til å liksom bidra finansielt, så er vi en del av arrangementsgjengen. Ja, vi er på en måte det. Altså, det går liksom hånd i hånd her. Altså, så det er forskjellig. Kanskje vi skulle sette opp en minibus fra hotellet hit for å få frakt spillere. Ja, ja. Selvsagt skal vi det. Norske Fisker betaler. Og så har vi, serverer vi helst direkt gris til middag, og så kan jeg så sørge for det. Så det er liksom bare å foreslå, så alt ordner seg. Turneringen er ikke større enn at alle deltakerparene blir presentert for hverandre. Så er det ut på golfbanen for 14 timer golfspill. Da er vi i gang. Nå er jo golfsporten kjent for å være litt sånn for skissen da. Da tenker jeg i hvert fall mye uten om hvordan golf er, men det er ikke noe så minne om det her, synes jeg. Nei, da har du helt rett i. Så jeg tror ikke det er veldig mange som går på rød løper som jeg er her da, for å si det sånn. Så det er jo... Det er jo gjengen fra Molde som er litt stavrummen, men da vet du, det er litt fin på det. Så vi er dem da, som er fiffen. Ja. Så vi trønderne, vi er jo, og nordbøringene er jo helt annerledes da. Jeg tror nok at vi skal komme veldig høyt opp, jeg tror nok det. Så det, vi må passe oss under middagen, at det ikke blir for fuktig under middagen, slik at vi klarer å holde følge så lenge som mulig. Ja. Det å ha det her i Surnadal, hva tenker du om det? Jeg synes det er veldig kjekt, og det går utelukkende på folket også. Jeg synes folket her tar veldig godt imot oss. Jeg synes de er utrolig gjestmilde og kjekk og legger ting til rette. Og så er det sånn at du drar bort til Surnadal nå, som gjør at du på en måte blir et litt sånn fellesskap hele helga. Og det setter vi veldig pris på, å møte gamle kjente igjen. Jeg møter jo masse kompiser fra Kristiansund, møter kompiser fra Surnadal. Så nei, det synes vi er veldig kjekt. For Surnadal legger en vakker ramme for hele arrangementet. Med steder som Stangvika, Skei, Todalen, Kalkstranda, Kavleveien, turisthyttene, sommerfest og golfbanen på Mo, så har det vært duka for en vellykka golffest. En 14 timers dag på golfbanen er en spesiell opplevelse. Selv for han som har vært golfproff. Og det blir, jeg mener, jeg er ikke vant til å spille så mye golf, det er ikke på en dag. Jeg spiller kanskje en gang i uke hvis jeg er heldig på sommer. Men det går nå heldigvis, så jeg er i god form, så det må bare gå. Og i god form, det er i hvert fall klubbmester i Surnadal Golfklubb. Snart 15 år gamle Marius er et stortalent som ønsker å bli golfproff. Her på golfmaraton har han sin drømmedag. Det blir utrolig gøy. Det å bare få spille så lenge og være med så trivelige folk, det er ingenting som slår det egentlig. Ja, kanskje bortsett fra å slå spillere som er både 3 og 4 ganger så gammel som deg selv. Ja, det er virkelig det altså. Det å slå gamle karer med historie bak seg, det er ingenting som er bedre enn hjemme. Altså. Ja, kanskje bortsett fra helstekt gris og burger. For god mat og drikke, det er viktig på en så lang dag. Men da er jo sunt, det er jo nesten vegetar, ser du? Det er folket, altså. Og kanskje er det god mat og drikke som blant annet lokker til seg toppidrettsutøvere som håndballspilleren Adrian Aalberg og Simen Lyse fra Kolstad håndball. Det har vært helt rått. Banen er kjempefin, og stemningen i flighten er god, og det har vært ganske mange gode golfslag, så det er veldig artig, altså. En birdie-dram har vi fått til også. Ja. Jo, det er et helt rått initiativ. Vi har jo gledet oss helt siden vi fikk spikret at vi kunne feire. Så, også at det er 54. Så vi er jo veldig ivrige selv når vi har tid til å spille. Så at du får klemt inn 3 runder på en dag, det er jo sjeldent. Og når det i tillegg legges opp med mat imellom, og
At man skal gå så mange huller, det er bare rått, altså. Denne gangen har også presidenten i Norges Golfforbund tatt turen. Han er full av lovord. Ja, litt kort, ja. Det er fantastisk å få komme hit og være med på et sånt arrangement som dette her. Her er jo det egentlig golf handler om. Ha det artig sammen og engasjere mange. Og jeg har jo håpet at enda flere kan se hit og lære av det dere gjør her. For det er en fantastisk greie. Vi er vant til å spille egentlig 18 hull, og så spiller vi 36 noen ganger. Men tre runder på en dag, eller seks som det blir her, aldri gjort. Aldri tenkt jeg skulle gjøre det heller, men når jeg fikk invitasjonen, så var det litt fristende. Det nærmer seg midnatt, og golfmaraton er ferdig. Det ser litt sliten ut nå, Tom. Det er god igjen. Så ond, ja. Men makkeren var litt sliten på slutten, så var det bær hele laget selv. Ja. Nå er det bare premieutdelingen som gjenstår. Årets Surnadal golfmaraton ble vunnet av debutantene Joar Inge Stene og Preben Hansen Langås fra Kristiansund Golfklubb. Førstepremien er en flott golftur til Sand Valley i Polen, sponset av Golf Nordic AS og Norske Filter AS. Ja, det er jo helt fantastisk, da. Jeg hadde ikke trodd jeg hadde kommet hit. Sånn. Ja, hva var det som klaffet i dag, da? Drømmen, Lars. Rett og slett. Spillet du under. Ja, det er god mix, da. Du er flink til å skry ut av hverandre, tror jeg. Ja, det er viktig. Det er en del vi har lært på hele dagen. Da, liksom, ja. Da klarer du fortsatt med dørt ned. Vi har alltid kunnet ha klart å arrangere golfmaraton på, uten det store apparatet, men da hadde det vært en helt annen turnering. Så når vi først har kommet på det nivået vi er nå, så tror jeg vi enten fortsetter på det her viset her, og øker litt, utvikler litt vi har. Altså må vi rett og slett gi oss på et tidspunkt, men det har vi ikke noen planer om enda. Vi ser for oss samarbeid om dette her mange år fremover.